Ja, jeg har en sånn liten gif som jeg tenkte skulle legge på til slutt, som en sånn vente mens vi laster opp, da. Altså, sånn at denne kan vises, sånn at ikke det ikke er mulig å gjøre noe tull mens vi laster opp disse bildene. Og kan jeg bare legge en sånn div her, id er like over, kaller det overlay. Sånn, og inni der så har jeg da et bilde, og det er denne spinneren. Så jeg skriver dot slash spinner. GIF. Jeg trenger ikke noe sånn tekst på den egentlig, men jeg må sørge for at den da er, ligger overalt sammen. Så hvis jeg skriver i CSS-koden min, skriver jeg hashtag overlay, og så skriver jeg position absolute. Den skal dekke hele, så jeg starter på left 0, top 0, så skriver jeg background color. Jeg tar RGB. A. Da har jeg 0, 0, 0,9. Det vil si svart, men 90% gjennomsiktet. Ta 0,85, det synes litt. Så setter jeg i tillegg display flex, for jeg skal være midtstille av den spinneren. Så det er align items center. Justify content center, det vil alltid midtstille noe i en sånn flexboks. Ja, det er vel kanskje det jeg trenger. Jo, jeg må se hvor stor den skal være. Så bredde 100 viewport width, altså det er hele skjermen. Height, eller hele nettleseren da, 100 viewport height. I tillegg så setter jeg overlay image. Hvor stort skal det være? Kanskje være 120 pixler, det kan vi ikke undersøke da. Så hvis jeg oppdaterer nettsiden, så vil jeg se at det ligger det, dette her da, over det hele. Så tenkte jeg kunne ligge der mens vi laster opp. Det betyr at egentlig at jeg må ta den bort først. Display none. Men da i JavaScript-filen, så vil jeg gjøre den synlig. Det har jeg allerede gjort her. I det jeg trykker på å lagre bildet, så setter jeg på den til display flex. Slik at den blir synlig. Men når jeg er ferdig, altså her er jo bildet først puttet opp, og så har vi fått tilbake URL-en, og det vil si at det har alt, alt sammen skjedd. Bildet er lastet opp, det er lagret i databasen, og da kan vi sette den til display none igjen, da, sånn at den blir borte. Så det er på en måte hele det trikset. Så hvis jeg oppdaterer noe, så velger jeg en fil. Jeg legger opp et bilde, ja, sånn, en fin benk, trykker jeg her, så ser jeg at nå kommer denne ventegreia. Nå kan jeg ikke trykke noe sted, for da får jeg, dette blir som en vegg over på en måte alt sammen, sånn at, så nå kan man sitte og bare vente til den benken da, til slutt dukker opp. Altså lagt på litt bakgrunnsfarge på disse elementene, og kjør teksten helt ned, sånn at den skal se litt ryddere ut. Okay, så det er vel egentlig det jeg tenkte jeg skulle gjøre med denne bloggen. Det er mye annet man kunne gjort. Man kunne trykket på tingene og fått sett større versjoner, så vi nå allerede har de store versjonene, men til nå så holder dette her fint.